Takk, president. Regjeringen har jo som kjent varslet en tillitsreform i offentlig sektor. Og på Arbeiderpartiet sine nettsider så beskrives reformen, og det står blant annet at fagfolk skal bruke mindre tid på rapportering og firkantet systemer, og mer tid på faget sitt. Og mange av tilbakemeldingene fra høringsrunden i denne saken, de har vært at de nye reglene om drøftningsplikt og dokumentasjonsplikt, det vil føre til merarbeid og økt byråkrati på arbeidsplassen. Mener statsråden at dette er i tråd med egen tillitsreform? Ja, det mener statsråden. Fordi at tillitsreformen skal jo handle om at vi skal gi ansatte ute i tjenestene mulighet til å ivareta sine oppgaver på en god måte overfor brukerne. Og det forholdet arbeidsgivere har til arbeidstakere er selvfølgelig også en del av denne tilliten. Når jeg har vært ute og truffet folk som jobber ufrivillig deltid, for eksempel innenfor offentlige tjenesteverk, så forteller jo de meg om manglende mulighet til å få lån i banken, manglende mulighet til å leve frie liv. Og derfor så mener jeg at det er ikke for mye å be av arbeidsgiver at de skal dokumentere og drøfte med de tillitsvalgte for å finne gode løsninger for at hver enkelt skal kunne gå opp i stilling, jobbe heltid, og der ikke minst få fortrinnsrett på de stillingene som uansett skal gjøres der. Velferdssamfunnet vårt og de tjenestene, beklager, jeg så ikke at du reiste deg. Nei, det er sant. Skal du få 1 sekund til da, siden jeg er snill i dag? Ja. Velferdstjenestene er åpne 24 timer i døgnet, og derfor er det behov for flere mennesker i de tjenestene. Molberg ønsker flere replikker. Ja, takk. Jo, takk for det, president. Og, ja, nå var det jo flere som fremholdt i høringen at mange små og mellomstore bedrifter, de har jo ikke tillitsvalgte. Og de lurer veldig på hvordan de i praksis skal gjennomføre denne drøftningsplikten og begrunnelsesplikten. Fordi det er jo i praksis et krav som lovgiver nå stiller til bedrifter som ikke har verktøyene som lovgiver krever. Og på den annen side så var det jo en del bedrifter som har stort rekrutteringsbehov, som fremholdt at dette vil være uforholdsmessig tidkrevende, og det vil være tidkrevende å gjennomføre drøftninger med tillitsvalgte for hver enkelt ansatt. Og da er spørsmålet hvordan statsråden ser for seg at særlig drøftningsplikten vil bli gjennomført i praksis, og hvor mye ressurser vil da Arbeidstilsynet måtte bruke på å håndheve denne regelen? Statsråd Persen. Dette forslaget åpner jo for at virksomhetene kan ha en praktisk tilnærming til dette. Både omfanget, innholdet, innretning og gjennomføring av drøftingen, de kan tilpasses både forholdene og behovet, og hva som skal til for å oppfølge plikten til drøfting. Det må vurderes konkret. Sånn som vi har sett for oss, så kan det trenger ikke nødvendigvis være slik at man må gjennomføre særskilte drøftinger for hver enkelt deltidsansettelse. For eksempel virksomheter som ansetter ofte og mange, så kan de slå dette sammen og ha drøfting. Og med tillitsvalgte så skal jo samme forståelse legges til grunn som i arbeidsmiljøloven for øvrig. Det innebærer jo for eksempel verneombud kan opptre som representanter for arbeidstakere, også representanter som har en fast eller en ad hoc sammenslutning av 2 eller flere personer uten organisasjonsmessig tilknytning, det vi kaller for husforening, er omfattet. Og dermed så er det fullt mulig å gjennomføre drøftingsplikten, også dersom man ikke har tariffavtale, selv om det er å foretrekke.